kapittel 17. Byrden om Damaskus. Se, Damaskus skal opphøre å være en by. Den skal bli til en ruinhaug. Forlatt av byene hver og hver. De blir overlatt til buskapen som legger seg ned der, og ingen skremmer dem bort. Festningen skal forsvinne fra Efraim. Kongedømmet blir borte fra Damaskus. Syrias rest skal bli som Israels barn i herlighet, sier herskarenes herre. På den dagen skal det skje. Jakobs herlighet skal svinne hen, og alt det fete på hans kjøtt skal tæres bort. Det skal bli som når høstarbeideren samler det stående kornet. Han høster aksene med sin arm. Det skal gå som når en samler kornaks i Refaim-dalen. En etterhøst blir igjen i den, som når et oliventre blir ristet. To eller tre oliven på toppen av den øverste grenen. Fire eller fem på de mest fruktbare grenene, sier Herren, Israels Gud. På den dagen skal mennesket se opp til sin skaper. Hans øyne skal vendes mot Israels hellige. Han skal ikke se opp mot altrene, sine egne henders verk. Han skal ikke se på det hans fingrer har lagt, hverken på asjerapælene eller på røkelsesaltrene. På den dagen skal hans sterke byer være som forlatte steder i skogen og på høydene, de som ble forlatt av frykt for Israels barn. Alt skal legges øde, fordi du har glemt din frelses Gud og ikke husket din tilfluktsklippe. Derfor planter du skjønne planter og setter ut fremmede spirer. Om dagen planter du og setter gjær omkring. Om morgenen får du ditt frø til å blomstre. Men avlingen blir til en avfallshaug på sykdommens dag, da smerten ikke kan leges. Ved skaren av de mange folkene som bruser slik havene bruser, og ved folkeslagenes drønn, som lager drønn som larm av mektige vann. Ja, folkene larmer som larm av mange vann, men han truer dem, og de skal flykte langt av sted. De jages bort som agnene på fjellene i vinden, som små blomster i virvelvinden. Ved kveldstid, se forferdelsen. Før morgenen er de der ikke mer. Dette er deres del som plyndrer oss, og deres lodd som raner oss.